Video 2 pakt 15. Hvordan er alt dette strand og fjell og måneskinn? Jeg fortsetter å male små bølger av havet. Jeg maler viker havets bølger. Den brune maling av sanden er tørr og fargene ikke blandes. Den tynne vannlaget er gjennomsiktig. Jeg maler refleksjoner av måneskinn på havet. Jeg maler med en liten børste og en lys blå. Jeg maler den lyse blå i midten av landskapet. Denne leksjonen fortsetter i del 16.